Lite. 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 Velkommen til Brettspill med Takas. Denne episoden handler da om et spill som en av de tyngste har bort i. Den jeg skal ha, den en stappfull kaverna, The Cave Farmers. Litt kort, men med komponenter. Ok, vi kjører om hva det går. Dette er en sånn skog som jeg kopper i denne boksen her. Sånn, og så det bare litt sånn. Det noe som båt har brett igjen. Ok, dette virker jo spennende. Dette Agricola 2, som det sies, for dette nesten en direkte oppfølger. Men de har fjernet disse her kortene, disse avanserte kortene, og så har de satt med disse her. Ok, det veldig, veldig mye her, men funker det? Det gøy? Det mye? Det vanskelig? Vi ser. Kaverna er et spill som gir deg veldig mange muligheter. Veldig mange valg, med andre ord. Du kan velge mellom alle disse bygningene. Det er en haug med bygninger du kan velge mellom. Og alle er forskjellige, unntatt de her dwellingene som er bare for å øke antallet ditt, og antallet dverger du kan putte rundt på. Så, dette her, det er handlingene dine som du kan velge mellom. Det er, skal vi se, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, masse handlinger. I tillegg så kan du med disse handlingene her velge ressurser utifra disse her, velge utvidelser av enten hula di eller markedet ditt, eller kjøpe nye dyr, eller kjøpe nye rom til hula di. Og alt dette skal du prosessere gjennom hodet ditt og gjøre logiske valg. Og det er på en måte det som... Det er der det er vanskelig å dømme det spillet her. For i bunn og grunn så er Kaverna et worker placement-spill. Du har din hule, og du har din åker. I hula så har du plass til dvergene dine, som er familiemedlemmer, og disse sender du da ut på oppdrag. For eksempel å hogge ved, lage pløye nye marker, skaffe stein, dra på oppdragelsesferd, eller skaffe rubiner, mat, altså alt dette kan velge. Så hvis jeg setter den der, sånn, så får jeg det som er der. I tillegg så har jeg blokkert alle de andre spillene for å legge der denne runden. Veldig typisk worker placement med andre ord. Du går inn først, og timingen er veldig viktig her. Så akkurat som Agricola, så er det her nesten identisk. Sett ut arbeidere, få flere arbeidere ved å formere det, og rett og slett bare få nye dyr, få de til å formere seg, skaffe mat. Maten er veldig viktig her også, men litt annerledes. For å få mat i spillet her, så kan du enten skaffe deg korn, eller du kan gjøre som det her. Du kan veksle inn sauer, eller esler, eller korn mot mat, eller geiser, eller rubiner, eller grønnsak mot mat, eller to esler og ku mot mat. Og hver folk, hver person du har, dverg, krever da to mat. Så hvis du har fire esler og tre dverger, ja, da har du seks mat, da er det alltid i orden. Eller hvis du bare har seks mat. Men alt dette kan veksles før det er mating, så det er jo kjempeenkelt. Men det er vanskelig å få tak i mat selvfølgelig, men det er bare litt mer tilgjengelig. Så, jeg skal ut på oppdrag. Jeg ser at han der, han samler litt på sånn oppdragelsesvåpen, og han her, han ville ha sikkert ha flere kuer. Kuer er ikke tilgjengelig her, så det må kanskje ut på ekspedisjonen hvis det er den, for å gå på ekspedisjonen først. Jeg ser at han er figuren der. Hvis vi går der på ekspedisjonen, så kan vi kanskje skaffe, og se hvor det kortet er der. Da kan vi skaffe en gris og en... Nei, det kan vi ikke. Vi kan skaffe en grønnsak og kanskje en hund. Nei, ja, sånn. Og da bytter vi den der, og da er det ikke min tur lenger. Ok. Det er en enkel runde. Men, ekspedisjon, hva er det for noe? Det er noe helt nytt i spillet her. Og det innebærer rett og slett at du kan armere dine dverger med våpen. Se her. Han har våpen på seg, han har ikke.
Og de kan gå ut på ekspedisjon, og de kan få sak i sånne belønninger som dette her. Og det er det. Det står i regel efter hva disse her forskjellige tingene gjør, men du går rundt med våpen, og så kommer de hjem i grønnsaker. Ekspedisjon er ganske kult. Men til gjengjeld så har du den her faktoren. Du aner ikke hva du skal gjøre for noe. Som nybegynnerspiller her, hva skal du med tømmer for noe? Hva skal du med stein? Altså, jeg skjønner at du kan bygge, men hva effekt har det? Tømmer, ok, jeg har masse tømmer, men ja vel, nå har jeg det. Hva nå? Ja, vi skal få noe i bilen, hva skal være det? Ja, okay. Og mat, det må jeg ha, vi skal ha mat. Og sauer, og altså, det er helt vanskelig og umulig å få grep på spillet her de første rundene som nybegynner. Alt det her, det er åpent fra første stund, unntatt disse handlingene her som kommer etter hvert, men alt det andre ser du, og det har du tilgjengelig til. Det er jo helt overveldende. Så for å ikke bli helt skremt, så kan du da gjøre sånn, og snu på den siden her, og da har du mye færre brikker, ser du. Mye færre. Så det er litt mer tilrettelagt for mye grunn av det. Så det er absolutt anbefaler det, selv om det blir litt mer sånn sparsommelig når du har spilt det en-to ganger, for da... Det er liksom gjentagende, men når du har alle disse, da blir det stort igjen. Så du må på en måte balansere det. Hvem spiller du med, og hvor mye tror du de klarer å takle? Kaverna er et tungt spill fysisk. Det veier for et par kilo. I tillegg så er prisen ganske tung også. Du må regne med 700-800 kroner for dette her. Og det du får, det er da innhold for 1-7 spillere. Altså, hva skal du med 7 spillere? Jeg har spilt det med 4, og der begynner på en måte turen å ta det 10. 7? Er du gal? Aldri i verden! Men ok, du kan hvis du absolutt vil. Det tar en halvtime per spiller når du kan spille det. I tillegg så må du regne med litt av forklaringssak. Så de har da inkludert masse trær og skog for 7 spillere, selv om du mest sannsynlig ikke får bruk for det. Så du betaler for noe du kanskje ikke får bruk for. Men i tillegg så slipper du å kjøpe en ekstra utvidelse for å få flere spillere. Så de har gjort et valg der. Men likevel, du har muligheten til å spille opp til 7, og tror ikke jeg anbefaler det. Men jeg må bare si en ting. Agricola er et spill jeg virkelig ikke liker. Fordi det her matjaget, det ødelegger hele opplevelsen min. Det er bare stress, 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 stress. Hvor skal jeg få mat nå? Hvordan skal jeg få mat nå? Og ja, jeg må ha noen tømmer også. Men mat, hvordan skal jeg få mat? Jeg sitter og kun tenker på mat, og mat, mat, mat. Og jeg har ingen glede av det spillet. Så jeg tenkte at Kaverna, det må være noe av det samme. Men så hørte jeg rykter at, ok, det skal være litt mindre matjag denne gangen. Og... det skal være litt mer sånn strømformet spill. Så da prøvde jeg selvfølgelig dette her. Og jeg ble veldig positivt overrasket. For Kaverna er et solid spill. Med alt for mange valg. Men etter hvert som du begynner å bli vant med spillet, så er dette her et kult spill. Det har veldig lett forståelige ting. Det meste er ganske godt tilgjengelige. Du har sjelden for lite ressurser, men det er selvfølgelig maten som det skorter på. Men som jeg viste i sted, så er det flere måter å ta mat på. Du kan enten bare veksle penger eller rubiner eller slakte dyrene der og da. Og du får mat ganske enkelt. Så veien til mat er ikke vanskelig, selv om den hele tiden er til stede. Det er ikke maten hver gang du. Det er litt tilfeldig i det spillet her, for du kan velge sånne brikker som du snur ned, og så ser du om det er maten eller ikke. Så du kan være skikkelig heldig, eller du kan være skikkelig uheldig at det er mating gang på gang på gang, og da kjenner du stresset litt igjen. Men stor sannsynligheten for at du ikke vil ha det store stresset som jeg vil ha. Så, Kaverna er en fin titel, synes den er da. Det har virkelig gått gjennom de verste delene med Agricola. I tillegg så har du ekspedisjonen, som jeg synes er en fin variant, hvor du kan da armere dine dverger og sende dem på ekspedisjonen. Og det du egentlig gjør, det er bare å få tak i forskjellige belønninger når du går tilbake igjen. Og så leveler de da. De blir sterkere siden sist. Og da kan du få tak i mer belønning neste gang. Men problemet da, det er at de som har våpen, de sterkeste, de må gå sist. De må gi plass til nye dverger for å bli armert og gå på ekspedisjon. Og så kan de sterkeste gå sist på disse plassene. Så det synes jeg er litt stilig. Du kan selvfølgelig snike køen med dette her, med å betale rubiner. Og rubiner er også en veldig fin ting i spillet. Det er en slags joker. Du kan bruke rubiner til å skaffe deg tømmer, eller stein, eller kyr, hvis du betaler mat til deg. Du kan også bruke rubiner til å plassere nye brikker på, enten i hjulet eller på jordene. Så det er mange måter å komme til mål på her, og det er fryktelig mange måter å få poeng på. Og du blir ikke så straffet her for minuspoeng, som du gjorde i Agricola. Du får litt minuspoeng her og der, og -3 poeng for å ikke mate dine dverger, det er litt altså, men det svir ikke så hardt som du gjorde tidligere. Så ja, igjen,
kan være nå. Veldig, veldig fint spill. Absolutt verdt å kjøpe, hvis du tror du liker en type spill. Det er veldig mye fikling, det er mye å sette seg inn i første gangen. Men når du først kommer inn i det, så er det veldig fint spill med vakre komponenter, selv om kuen og trærne ser helt like ut, samme farge. Så, skal du kjøpe det eller ikke kjøpe det? Hvis du liker Rekla, vi går til den, så vil dette her mest sannsynlig erstatte Rekla, hvis du kjøper det. Men, trenger du dette hvis du har Rekla? Det er jo det som er spørsmålet. Det kan ikke jeg svare på, for jeg misliker Rekla såpass mye, at for meg er det helt naturlig at dette bør du kjøpe først, og heller ikke kjøpe Rekla. Så hvis du har Rekla med utvidelse og alt det der, så kan det være at du ikke trenger den her, men det er litt opp til deg, så prøv det i hvert fall. Det er anbefalt å gjøre, for det er mye bedre. Ok, det var det for denne gang i Brettspillet med Dragas. Jeg håper å se deg i neste episode, så vi snakkes inntil da.